Santa, Santa is our goal. So there's no Santa, live to have fun. So there's no Santa, we don't need a gun. Velkommen til Soldiers of Santa sin alt for drøye nyttårsspesial! Yes, endelig er nyttår, Yngve! Dette er jo en høytid for oss som jeg elsker jula, det er jo slutten av jula, det er som rosinen i pølsa når det gjelder julefeiringa, dette her. Så er det skli inn i et nytt år med nytt håp og nye forventninger. Og ikke minst julaften igjen! Det jo! Ja! Det er bare lekkert! Så i kveld kan vi friste med, vi har blant annet bloopers fra den drøye julekalenderen, ting som ikke ble tatt med. Som har fått drøyt for den drøye julekalenderen, da er det drøyt. Og så har vi til og med gjester, eller en gjest da, som vi har. Og så har vi annen nyttårsmoro. Så det er bare å følge med i kveld, for moro sammen med Soldiers of Santa. Yes. Ja, vi kan jo like godt kjøre godt rett i gang og begynne på blooperne. Ja. Og blooperne igjen da, Yngve, det er jo ikke alltid lett å huske rette ord, man skal si. The same procedure as last year, Yngve. The same procedure as every year, Tommy. Rull klipp. The same procedure as last year, Yngve. Yeah, the same procedure as last year, Tommy. Yes. The same procedure as every year, Yngve. The same procedure as last year, Tommy. Da tok du en feil, så trampen ned. For du sa every year, ja. Stopp. Ja, det var en artig blooper det der. Så har vi enda blooper, og noen ganger så er det ikke lett å huske hva man skal si da, for siden hvis det foregår ting i rommet, eller man har mye å huske på, så kan det fort ordet stokke seg. Og det får vi et bevis på her. Her, rull blooper nummer to. Det ene er, hva heter... Nei, det er ikke det ene. Det ene spørsmålet er, hva... Nei, det er ikke annet. Stopp en. For å sprite opp litt, så tenkte jeg, Nei, jeg bare satt ut av musikken, vet du. Og i tillegg til det, så er det jo... hva er det for noe? Stopp en bare litt. Det er ikke lett å huske på alt man skal si alltid. Det ser man tydeligvis sånn, tydeligvis der. Ja. Men vi kan jo ta den siste blooperen, vi har jo en tredje blooper da, og det er det verste er når man driver og filmer en drøy julekalender, hvis teknikken svikter. Nå ja. Og da kan det gå sånn som her. Rull klipp tre. Her kan vi ta... Det er sånn lys i høyre hjørnet som... Som går av for par? Nei, nei! Hva er det? Nei! Hva har du gjort nå? Nei, det er jo ikke noe jeg... Faen, jeg mente. Ja, det er jo ikke så lett å filme noen når teknikken svikter, ja. Ja, like moro hver gang, altså. Ja. Se hvordan det ser ut. Ja, man ser man blir frustrert da, men sånn er det. Men der synes jeg det banker på, jeg. Ja. Jeg synes det høres banker, skal jeg gå og sjekke. Det er sikkert gjesten vår igjen. Gjør det. Da går jeg og sjekker og henter han igjen. Ja, det får bare bli min her. Hva er festen her? Ja vel. Hvor jeg skal sitte her da? Nei, du kan sette deg hvor du vil. Det er jo samme faen hvor jeg sitter her. Sett deg der da. Ja, nei, det var kjempekult du kom da, altså det var godt nytt år. Godt nytt år? Gi vel faen i hvilket år vi lever i. Feire nytt år, folk legger forsetter og... Det er vel samme faen det, etter et par uker når de har drivet og spist i jula, og de tror at de skal bli så spreke og fine, og nå skal vi ut på tur. Det blir det samme surre hvert år. Og dessuten, 2017, mennesker har levd i mange hundre tusen år. Hva slags årsregning er dette her? Jeg gir vel faen hele greia. Ja, men jeg synes jo det var litt negativt da, men liksom, det er ikke sånn vi feirer. Nei, vi er jo ganske feststemt og sånn, dette var en spesiell holdning. Men ja. Hva synes du om julekalenderen vår, da? Julekalender? Det er det surre jeg så vidt så et eller annet på Facebook. Nei, følger ikke med på sånt. Vi gir jo faen i det vi gir. Dette burde du vette. Ja, så gleder jeg liksom ikke til jul, sånn som alle oss andre hvert år, liksom? Som alle oss andre? Nei, jul da?
en symbolisering for å spise masse rart og jeg skal være så happy hele tiden. Det var en her med tull. Jeg gir jo faen I det. Ja, nei, det var ikke, jeg ikke alle som fans av julekalenderen tydeligvis, liksom, ja. Tydeligvis. Ja. Men vi, det gjør jo ikke vårt noe, vi bare kjører på med ja, graver uansett. Vi er feststemte vi, så... Ja, ja, ja. Det viktigste jo det som betyr noe for oss, I hvert fall, ja. Men det, det, det som I hvert fall kjempekult, da, det, det må jeg si med en gang, det som kjempekult at det, det blir sesong 2 av Soldiers of Satan. Det kjempekult. Sesong 2? Soldiers of Satan? Du ringte meg et eller annet, du drev og surret med at du skulle drive med noe gave, gi til folket, men du vet vel det, at vi jo faen I sesong 2. Du har vel skjønt konseptet her nå? Ja, dere sa jo på telefonen at dere gir faen I sesong 2, men jeg trodde det betydde at for alle de andre episoder heter jo gi faen I utlandet, gi faen I sommeren. Liksom, så det betyr at dere gir faen I sesong 2? Hva betyr det egentlig det? At liksom dere gir faen, altså? Så klart vi gir faen. Nå gir vi totalt faen. Det ingen vei tilbake nå. Vi gir faen. Ok, kanskje vi har misforstått litt da, eller jeg litt usikker på egentlig nå, men... Det får vi bare følge med neste år og se, da. Vi får jo se hva som skjer, da. Ja, det ikke noe annet å gjøre, men... Mm. Nei, men... Da synes jeg det banker på igjen, jeg. Det kan jeg ikke skjønne, jeg venter jo ikke noen flere folk igjen nå, men... Jeg får gå og sjekke igjen. Ja, ja. Hei! Det jo da, på Halla. Halla. Tommy, jo. Ja, godt nyttår, da. Ja, godt nyttår, da. Ja. Ja. Hvordan formen? Begynner å bli bra nå. Nå må vi feire, vet du. Nå må vi feste... Jeg hører jo ingenting fra deg, vet du, så kom igjen nå, ja, men, det full rull her. Tingen at jeg har egentlig gjester, vet du. Jeg har en sånn liten privat nyttårsfeiring. Så vi skal ha noe nyttårsmat og litt sånne ting, ja. Gjester? Jeg hører ikke en lyd herfra, typisk det. Kom igjen sitter, nå, da er det musikk og... Vi sitter og prater, men... Hør, da er det på andre viskeflasker. Hvis jeg folk har blikk hele natta, så kan ikke jeg ta så komme deg til en tur når de har dratt, da. Ta et narspill seg etterpå. Ja, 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 ja. Da sier vi det da. Da prøver jeg å banke på seg etterpå da. Gjør det. Men det ikke sikkert jeg våken da. Noen andre flasker og drekker I 5 timer og... Men jeg lar døra stoppe, ja, sånn at du kan bare krype inn igjen. Ja, ok, ja. Men uansett, det hyggelig å banke på, så jeg helt opptatt. Men da låter du meg deg, ja. Da kommer du faen med deg. Yes. Nei, men jeg prøver på det. Ok, nabo. Greit, ja. Ha det bra. Ha det, godt nyttår da. Ja, nei, det var naboen han banket på. Ja, ja. Han hadde fått seg parfumy som vanlig, skjønte jeg, ja. Han var vel feststemt, da? Ja, ja, nei, han hadde godt humør som vanlig, han, så jeg sa kanskje jeg hadde mye folk her, så jeg følte stikken etter han du kanskje etterpå senere, ja. Din så han, narspiller, ja. Han var I form. Ja, ja, veldig I form. Men uansett, så vi får, får ikke bry seg om han, han kan få bare feste for selv, han, det greier han fint, det. Så uansett, men jeg synes jo liksom, uansett at... du var jo ganske negativ alt sammen, men uansett så det, selv om det negativ, så vi tåler jo alle uansett, så vi bare kjempefornøyd at du kom her for å feire nyttårsaften med oss. Det jo ikke noe å feire dette her, dette, det skjer jo hvert år uansett. Uansett så ringte jo du meg og hadde en helt annen agenda om hvorfor jeg skulle komme. Da føler jeg meg bare lurt, faen, jeg har ikke noe her å gjøre jeg. Jeg gir vel faen hele nyttårsaften. Faen ass, jeg gir ikke. Ja, nei, da, da stakk jo han, men de, ja. De gjorde jo ikke så veldig mye, for han var ganske negativt alltid ja, foreslå, da. Det var pussig, morsomt, han bare stakk også, da. Ja, litt av en karakter, han typen der, altså. Ja. Så, men nok om det, vi får bare feire alene, liksom. Jeg har det kjempekoset ja, ja, ja. Sammen med deg, jeg. Min bror fra Soldiers of Santa, liksom, ja. Absolutt, jeg koser meg alltid. Brother in arms, han kaller det, ja. And legs. Yes, yes, both. Så, men uansett så kan vi jo, vi kan jo fortsette nyttårsfeiringa, og nå blir jo, nå blir jo en årlig, etterpå begynner jo årlig nyttårsmiddagen. Mm, mm. Og det ikke som alle tror, liksom, det ikke som alle tror, det ikke noe grandio som surkål på, på nyttårsaften. Det blir for drøyt, ja. Det, det ikke noe vi gjør, så vi har to big ones tatt sammen, som er, sammen med pitabrød, så vi, inni der så graver ut alt fyllet. Så tar vi to grandiosa, putter inn foodprosessor, mikser sammen, så dette blir sånn der stuffing, så stopper dette inn I Big One, som limt sammen med sånn der vetemellim, faktisk igjen. Som vi hadde fra juleverste, faktisk. Så der avslørte vi egentlig hemmeligheten med vetemellim vårt igjen, som hjemlaget limet, men det, det fungerer for bra. Så dette blir satt på ovnen I en halvtime I, på 225 grader, så blir det stuffed Big One. Så det vår nyttårsmiddag. Det en herlig variant.
Og så det klokka 12 da, da tradisjon. Ja, tradisjon tro, så tar vi en 500-lapp hver og veksler inn I tiere. Som vi allerede har gjort. Så vi klare klokka 12, på nøyaktig sekundet 12. Mm. Da går vi på verandaen, så tar vi en og en tier og står og kaster ut. Yes. Og dette nytt straff for oss, Jan. Mat, nyttårsfeiring, pengebruk. Ja, det ja. En vanlig aftenfeiring for mange, egentlig. Herlig. Så vi gleder oss vilt. Vi gleder oss vilt, men dere har jo sett oss spise middag sånn før, så I kveld skal dere få lov å slippe det. Ja, dere skal ikke, dere ikke se oss spise middag, for det greier vi fint alene, og dere har sett oss spise nok middag på julaften. Så, før vi gir oss nå, og før folk der hjemme feirer det nye år inn, så har vi laget en liten hyllest til vinneren, for vi hadde jo vinneren av julekalenderen, Lars-Erik. Han vant til julekalenderen. Han ledet ganske, fra ganske tidlig der. Han har hørt mange av de drøye spørsmålene som jeg hadde, vitsene, som jeg har liksom snappet opp og hørt folk fortelt. Har jeg liksom fortelt andre før, og han har liksom bit I merke mange av vitsene, da, så han fikk jo mye poeng på det. Så på grunn av han var en kjempegod deltaker, og alle var gode deltaker, men han var best, så har vi laget en hyllest til han. Og den hyllesten kommer her. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja, det var jo litt av en hyllest da, Tommy. Ja. Så ønsker jeg kunne bli hyllet sånn... Ja, men da måtte du vært med på den julekalenderen, og du har ikke lov, siden du blir diskholdt. Vi kan jo ikke være med. Vi lager jo spørsmål, på en måte. Ja, det synd, det. Da blir jo, ja, jeg så hadde jo en av oss vinner, eller kanskje begge. Det tror jeg, tror vi hadde vært ganske likt. Ja, vi I hvert fall like gode, men uansett så var det hyggelig ja. Å komme på å feire nyttår sammen med meg. Absolutt, så, og til alle andre der hjemme også. Ja, det godt nyttår alle sammen, og Soldiers of Santa, det ikke umulig å komme tilbake en gang. Mm. Vi hadde jo, vi tenkte jo faktisk å lage en liksom, Soldiers of Santa sin drøye juli-kalender I juli. Men det bare for drøyt. Så vi får holde oss til julekalenderen vel allerede lagd. Yes, men dere hjemme, dere får bare ha en fin nyttårsfeiring. Så snakkes vi kanskje en gang senere. Ha det bra! Ha det bra!